Hallo igjen. Nå vi på del nummer 6. Det som litt viktig med sin egen utvikling, rett og slett å øve. Og fordelen med oss når vi laget en gruppe, en sirkel som det ofte kalles i begynnelsen, var at vi hadde med oss flere som hadde flere forskjellige forslag til hvordan vi skal øve. I dag det finnes noe i bøker, det finnes litt her, det finnes litt der. Mye har man lært på kurs rundt omkring. Og bruk, hvis dere har gått på kurs, så bruk det dere har fått med dere. Det på en måte ingen som eier disse oppgavene. Og det som på en måte hver enkelt lærer får stå for, sin evne til å undervise, sin evne til å se hva du trenger for å komme seg videre og sånne ting. Og det jo den erfaringen som hver enkelt lærer har med seg, men oppgaven og sånne ting, ta dem, bruk dem for rett og slett også så utvikle dere selv. Så jeg kommer til å vise dere en del forslag til oppgaver dere kan gjøre, og dere får notere villig vekk, eller sette pause på videoen, eller hva det måtte være, slik at dere kan, gjerne i fellesskap med andre, for en del av disse tingene her kan være litt vanskelig å gjøre på egen hånd, men i utgangspunktet så det da masse ting du kan øve på. Jeg tar en ting av gangen her. Skal vi se hva som dukker opp. En ting som vi har brukt veldig mye i begynnelsen, jo rett og slett å bruke forskjellige typer kort. Da det litt etter hva dere måtte ønske å gjøre det som. I begynnelsen det veldig vanlig for eksempel å bare trekke ett kort. Og nå det så lite det bildet her, sånn, så dere ser det ikke. Men her det bildet av, for meg så ser det litt sånn Adam og Eva ut. Og så det en engel oppe på toppen, en sol, og så det en slange i tre bak Eva. Så hvordan skal jeg lese den personen? La oss si at Kari hadde sittet her og at jeg skulle jobbe sammen med Kari. Så hvordan skulle jeg lese Kari i forbindelse med det? Og da vil faktisk hennes personlighet gjenspeile seg i hva jeg synes jeg ser i dette kortet. Det viktigste også å se på dette kortet her som så tenke, ok, Adam, Eva, da ville jeg umiddelbart tenkt at dette har noe med relasjon. Det trenger ikke nødvendigvis å mann, kvinne som kjærester, men det har noe med en relasjon å gjøre. Et eller annet med at hun kanskje føler seg usikker på, at det noe usnakket, at hun føler at hun må styre mer enn det hun egentlig burde trenge, at det kan kanskje teamwork i forbindelse med relasjonene som rundt Kari. Så bruker jeg rett og slett dette bildet som et springbrett inn for å tolke. Og jeg sitter ikke og ser på bildet og så tenker at det går noe med å si noe smart. Jeg starter egentlig med å bare se hva jeg ser på bildet og beskrive det jeg ser på bildet. Og sakte men sikkert så blir det og går det over til en melding. Det som ofte pussy når man sitter i grupper, så, og jeg deler opp stokken i deler slik at de bare får noen kort hver. Det at ofte så sitter de i en gruppe og trekker det samme kortet hele gjengen. Og da oppdager man at selv om jeg hadde trukket det kortet og skulle lese for Per, så ville jeg oppdage at det hadde vært en helt annen situasjon. Her ville jeg kanskje mest lagt merke til engelen som var over. Det å stole på at du får hjelp. Det å stole på at noen vil hjelpe deg å finne de beste løsningene. Det å vite at du ikke alene. Så kanskje jeg ser helt andre ting i kortet til Per enn jeg hadde gjort til Kari. Dere kan bruke med ett kort. Dere kan bruke med tre kort. Dere velger selv hvordan dere ønsker å gjøre det. Med tre kort, så for eksempel, så kan man lese fortid, nåtid og fremtid. Så dere velger litt sånn forskjellige vinklinger på hvordan dere ønsker å gjøre det. Gjør det mange ganger, etter hvert så vil dere se at dere slipper taket i bildene. Og dere trenger ikke å sjekke, for mange av disse tarotkortene har jo med seg en bok som forklarer hva bildene viser. Men ikke heng dere opp i det. Det du tolker det som er riktig. Og her det masse forskjellige kort å bruke. Det trenger ikke vært her også. Dere kan bruke de kortene mot dere har. Jeg har noen indianekort, jeg har noen heksekort, jeg har noen liksom forskjellige med forskjellige bilder. Og rett og slett bare for å trene opp symbolikkordbruken, fordi at den bildeverdenen og det å lære seg å snakke, og det å lære seg å si noe til et annet menneske, og mene noe om et annet menneske i en avtalt setting, det trenger vi å øve på. For vi trenger å være ærlige. Vi trenger å si fra om ting som må snakkes om. Det går an da, hvis man har satt seg litt inn i chakraverden, og bruker chakrakort også, og dette bare kjøpt på en vanlig
vanlig bokhandel, hvor man kan få kjøpt sånne for noen kroner stykke. Og da bør jo gjerne den man jobber sammen lukke øynene, da, slik at de ikke ser hvilke farver de trekker. Og så kan jeg, nå trekker jeg for eksempel, det var det som stod mest opp. Her trakk jeg det mørkeblå, som da representerer klarsynet, altså som representerer din innsikt. Og da kan det være noe jeg må jobbe med der sånn, eller at jeg skal fokusere på det, eller og da, hvis man leser om disse chakraene inne på nettet, så står det ofte mer om hva de forskjellige områdene betyr. Så, og noen ganger kan du gjøre det samme her, trekke to kort, trekke tre kort, forskjellige, du kan trekke et kort for fremtiden, ja, dere kan velge hvordan dere gjør det. Men det gjør at dere får med dere farvesymbolikken, slik at når dere har meditasjoner, eller når dere sitter og jobber med andre mennesker, så kan dere bruke farver som symbolikk. La oss si at jeg sitter og jobber med Kari, og så ser jeg farven grønn inn i hodet. Og da vil jeg automatisk tenke at grønn, hvilken farve er det? Man kan velge å gå utenfor chakrafarvene, og bare tenke at grønn, jo for meg det er våren, det er håpet, altså disse tingene her. Eller man kan ta chakrafarvene hvor det grønne er en del av hjertet. Ja, så dere må selv velge hvilken hva skal jeg si, kjerne dere bruker. Hva betyr rødt for eksempel? Betyr det kjærlighet? Betyr det sinne? Her er det rotchakra som står med makt og misbrukt av makt. Være frykt, ha frykt for maktpersoner. Så dere må selv bestemme litt hvordan dere ønsker å gjøre det, men dette er en måte å lære seg å få inn farver som et av verktøyene. En annen ting som er veldig effektivt, nå har disse små kortene, da, de finnes i større varianter også. Dette her er de opprinnelige englekortene, ikke den der med den boka, den lange teksten, men dette er de opprinnelige englekortene. De finnes vel bare på engelsk i dag. Men her kan jeg, sammen med en annen partner for eksempel, trekke ordet, her trakk jeg et ord, og her står det peace, altså fred. Og da kan jeg kjenne etter, hva er det Kari, hva er det jeg trenger å si til Kari i forbindelse med fred? Hva er det som er mitt tips og råd i forbindelse til henne? Hva er det jeg kjenner? Er det vondt for henne? Har hun et spesielt sted som er fredelig for henne? Er det å reise på hytta veldig viktig for henne, for der finner hun sin fred? Er det veldig viktig for henne å være sammen med de riktige menneskene? Så jeg vil bruke disse små ordene her, både til å øve meg på å prate, og på å få et fokuspunkt. For det som skjer da, etter hvert når man slipper tak i alt dette her støttehjul, akkurat som du skal lære deg å sykle, så er alt dette her støttehjul. Etter en stund så skrur du av støttehjulet, og så kan du sykle. Så støttehjul i mediumskapet er disse verktøyene du bruker under innlæringsfasen. Det som så skjer er at, la oss si at jeg har jobbet med disse forskjellige ordene med forskjellige mennesker. Og så når jeg sitter i dag og jobber med et menneske som tar kontakt og sier at jeg trenger å prate, så kan jeg sitte også, uten at jeg bruker disse kortene, så hører jeg inn i hodet fred. Snakk til henne om fred. Snakk til henne om sorg. Snakk til henne om glede. Snakk til henne om lykke. Og da hører jeg, og da bruker de disse referansene som jeg har øvd meg opp på, og kjenner igjen, og har en mening om, og har et forhold til, så bruker de det overfor de klientene som jeg jobber med. Så det er en super måte å jobbe seg opp til å ha et tipsforråd når man jobber med klienter. Man kan også ha det hvis man jobber i en gruppe, at du trekker et kort, og så skal du holde en 5-minutters tale til de andre om det ordet. Her fikk jeg understanding. Så å forstå noen andre, å sette seg inn i deres situasjon, kanskje så går du videre og går til empati, men det å bruke tid, det å lytte for å forstå. Så dere kan bruke disse tingene her sånn for å få folk i gang til å prate, og da selv få i gang til å prate. Skal vi se, noe annet morsomt jeg har der. Jeg har noen kort her hvor det er bilder av forskjellige, dette her kjenner dere sikkert igjen. Her har vi Eiffeltårnet. Her er det Manhattan Skyline fra New York. Her er det Big Ben fra London. Her er det San Francisco-brua. Ja.
Og så det Berlin. Brandenburger Tor i Berlin. Så det man kan gjøre at hvis man jobber i en gruppe, eller to og to for den saks skyld, du kan gjøre det når du jobber alene også. Da må du eventuelt stokke kortene. Legge dem, og være sikker på at du ikke vet hvor de hen, og så tar du ett av kortene og legger til side, la oss si du legger dette her. Og så kan du sette den enten med penn og papir, eller du kan prate direkte, og så sier du, ja, jeg synes jeg ser for meg noen hester, jeg synes jeg ser for meg ditt, jeg synes jeg ser for meg datt. Og så etterpå så kan du se om du da traff riktig i forbindelse med det du, den destinasjonen som dere har plukket ut. Dette er også en del av det som CSI har brukt, på remote viewing, som de kaller det, som handler om å på en måte finne gisler og sånne ting. Og hvis man har lyst til å øve seg på etter hvert å begynne å lete etter andre personer, så kan man også bruke dette her sånn, fordi man lærer seg å på en måte stedsorientere seg. Så dere får kjøpt sånne kort. Disse her er på IKEA. En liten pakke. Tror det kostet 29 kroner for en pakke på 6. Slik at gjør det enkelt. Skaff dere små sånne verktøy rundt omkring, som gjør at dere kan finne måter å øve på. Andre ting, nå har jeg gjort dette her i veldig små forpakninger, fordi at jeg er ute og reiser. Dere kan pakke inn større gjenstander også, hvis dere ikke har så store avstander å dra. Og da kan dere for eksempel pakke inn en CD. La oss si at alle sammen får beskjed om at de skal pakke inn et eller annet. Så en kan pakke inn en bok, en kan pakke inn en CD, en kan pakke inn et klesplagg. Altså pakke inn forskjellige ting, og så be de andre om å gjette hva det er for noe. Og da får de penn og papir, og selvfølgelig ingen skal si noen ting før de andre har fått sjansen til å skrive ned noen ting. Og så etterpå så deler dere, så ser dere hvem som hadde mest rett. Og ofte så er vi medium litt dårlige på dette her, rett og slett, fordi at selve gjenstanden i seg selv kanskje ikke har så stor energi. Vi er dyktigere på mennesker. Men det er en del av treninga på å kjenne hvilken tekstur er det inne i denne pakken. Er det bomull? Er det lin? Er det syntetiske stoffer? Sånne sportsstoffer? Altså, hva slags stoffer er det, for eksempel på dette klesplagget som er, hvor på kroppen har jeg dette på meg? Og her inne i disse små eskene jeg her, har jeg for eksempel den ene, har jeg det norske flagg, bare sånn liten sånn, ja. I det neste her så har jeg pakket inn 2 kronestykker. Jeg har hatt i papir slik at det ikke skal bråke så fælt når de rister på esken. Jeg har pakket inn et frimerke. Så det er 1000 muligheter til å øve dere opp på gjenstander på denne måten her. Sånn. Skal vi se. Her har jeg sånne blindfolds. Disse bruker vi når vi har kommet så langt at vi begynner å skal ta inn avdøde pårørende til hverandre. Øynene stjeler ca. 25% av kapasiteten, så helt i begynnelsen for å lære seg å fokusere, så kan det være behagelig å rett og slett jobbe med blindfolds. I dag får du kjøpt dette som sånne reiserekvisitter rundt omkring, alt fra på Nille, her har jeg kjøpt på Nille, Off Duty står det her, de andre står det Fuck Off på. Så du kan kjøpe forskjellige rekvisitter rundt omkring på en veldig enkel måte, uten at det koster deg veldig mye å trene opp mediumskapet ditt. En annen ting som er litt morsom, som folk blir litt hektet på, når du ikke bruker penger da, det er at en av dere legger unna en sånn ball, og så skal da man løfte opp og så finne ballen. Og da kan man enten kjenne etter, ikke sant? Eller man kan bare vite hvor det er, men man besier til kroppen sin at jeg vil at det skal føles kaldt, eller det skal føles varmt, tenk tampen brenner. Så dere må bestemme dere selv for hvordan dere skal kjenne etter at det er en ball under der. Så det er en morsom ting dere kan øve på. Etter hvert så blir man ganske god på det faktisk. Først så forventer man ingenting, og da klarer man det ganske bra. Da begynner man å bli litt høy på pæra og forventer mer, og da klarer man ingenting. Og når man da tenker, nei,
nå skal jeg jobbe, da klarer man det. Så gå så langt som til tredje fase, da klarer du det. Denne her er en mye brukt variant. Jeg viste dere den litt tidligere. Her er en igjen, hvor det går på tolkninger. Og la oss si, nå skal jeg blande disse her. Dette er bare forskjellig. Igjen, kjøp på IKEA. Tror det kostet 29 kroner pakka, eller kanskje det var så mye som 39. Og her trekker jeg et kort, og la oss si at jeg skal lese Kari med disse blomstene her. Hvordan gjør jeg det? Da gjør jeg akkurat som jeg sa i sted. Jeg begynner å fortelle om hva jeg ser på bildet. Det vil alltid være utgangspunktet mitt. Så her så ser jeg at, skal vi se, her er det mange forskjellige farver. Ok, dette er kanskje en person som har interesse for mange forskjellige ting. Og som alle disse blomstene her er vakre, uansett hvilken farve det er, så det er kanskje en person som aksepterer folk fordi de er. Aksepterer folk som er høye, tynne, tykke, lyse, flinke, stressede, avslappede, altså rett og slett en romslig personlighet. Kanskje en som liker å bruke en del farver selv, og som er litt farverik, og som har masse historier og fortellinger og ler høyt og dette her. Så jeg vil på en måte gjenspeile det bildet i den personligheten som jeg sitter og prater med. Og igjen, ofte når man sitter i grupper, så begynner gruppen å trekke det samme bildet fra haugen. Og da er det plutselig en annen ting som trengs. Kanskje det er en annen person som trenger mer farve i livet sitt. Som trenger å se ting fra flere vinklinger. Ja, og dette her vil du få en følelse på når du begynner å jobbe med det. Så her har du noen oppgaver som dere kan bruke, og som dere kan begynne å øve dere på, rett og slett, i forbindelse med å kjenne på magefølelsen og begynne å lese dere. Dette her er synske måter å lese på, forutenom disse blindfoldsene. Men dette her, det dere kan gjøre med blindfoldsen på synskhet, er at la oss si at du har en stol over deg, og så er det en gruppe, og så får du blindfoldens på deg, og så kommer en i gruppen og setter seg i den stolen, og skal du begynne å gjette på hvem det er. Jeg anbefaler ikke å begynne å gjette på personen med en gang, ja, dette her er heldig, liksom. Men å si, ok, jeg har en person her som er glad, jeg føler at personen jobber på et kontor, altså begynn å gå inn på personens personlighet før dere hopper til navn. Ofte så får dere en overraskelse hvis dere går rett på navnet. Så begynner med personligheten først. Så dette her er mest måter å lese synsk på. Og så etter hvert vil jeg ta opp mer med dette og lese direkte på mediumskapet. Men ha synskheten i bånd. Vær trygg på dette her sånn. Bruk symbolikker. Få inn symbolikker. Lek med farver, kort, gjenstander, hva det måtte være. Finn dere en gruppe å øve sammen med. Eventuelt så får du trekke litt med blindfold selv. Og du kan også kjenne på, for eksempel med kortene, så kan du kjenne, har de forskjellige farvene, forskjellige vibrasjoner. Kjennes det, er lyse farver lette, er mørke farver tunge? Hvis jeg trekker det røde kortet, tok jeg det fordi det er øverst. Får jeg da et hjelpebild inn i hodet, som jeg kan se en, jeg vet ikke, en rød rosa, som gjør at jeg skjønner at dette er rød. Kanskje hvis jeg trekker oransje, så ser jeg kanskje en appelsin inn i hodet. Ok, så jeg skjønner at det er oransje. Så det er mange måter du kan leke med dette her på. Så lek med disse tingene her sånn, det er det som gjør deg dyktig. Så da var det noen tips og råd på oppgaver, og det kommer også flere oppgaver senere. Takk.